God kvöld og velkommen til en øyne bibeltime. Så vi kallar for kloppa dittnar, og vi færa leslige ut i jøkken om bibelna. Vi er kommet til 4 Samuels bok, 8. kapittel. Og vi byrja kvöld, så skal jeg byrja av bøn. Her vi takka der for en affär, jag kan samlas samman om två dyrabara ord som du ger oss. Här är ett dyrabara ord som fortäller oss om tillvärarna, om hur vi är och är. Att ändamål ger vi att vara människa och liva. Ändamål ger att det ska ända gott till oss här till det som du önskar. Och inte bara ända gott, men du önskar att livet ska vara gott till människan. Och det är det. Så ju bättre man kommer att känna till som frälsare. Så i löjen ljus så kan vi vara rönter och löjen. Men löjen i ljus så att vi rättvis ständigt och gång upp efter. Tack prisa dig för det här. Men till du är en människa. Det gör allt annat än att vända sig till in. Och lustar det här. Och tog det som är just nu. Vi är fattelen. Vi är fattelen är synd. Vi tror inte att han frälsare, och du är också frälsare. Tackar vi kommer samlas efter kvöld om det, och höra om det här. Vi är säkert på en ansträckning som hörer, och i kvöld. Om det är här, eller i Jörgen Sjøvarpe. Vi är en signing i året, i Jesu navn. Amen. Vi kommer til 8. kapittel i 4 Samuels bok. Så vi går oss jo sista kvalitet vi at i hendingene for å lykke hukt og leslig på hendingene av David og Goliat, hun så velkjent. Hvor baden kjenner til søvna. David vann jo sier av de store filisteren, Goliat, og Israel vann sier av filisteren. Og så tog seg Saul vid David 18 år. Og 8. kapittel, han byrjar så løs fra første verset. Ta i David var livor at tog seg Saul. Var hjärsta Jonathans så bundt at hjärsta Davids at han elskar han som sina egna sval. I sin Jonathan han var en godsmaur. Tar vi hørt fyrir från undan ens ner vunnet en størst skyr. Vi er Jonathan tjekka 8 og i trygg av Israels god. Og nu han ser hentan kappan, hentan unga dronjen, som ger heter her størversk, bär i trygg. Vi har ångkom våpnen, så att säga, och en slångeband. Men i alida god, så känner han att det här är en som har samma tryck som han, som älskar god Israel. Och det har knutit oss samman till 8. Och det blev en vinnarskapor som varte för liv. Det har slittna i ångan tog ett av vinnarbandet, och i värre blev liv så Jonathan inte så längt. Men det är underfullt att läsa om den karlöka, och han visste David och motsatt den karlöka som David visste honom. Det ständer om han att han gav David i allt. Han lät ju kappa han som han var och gav David till han. Han gav honom ösn i herkläderna, svörsut, båsöjn och bältesut. Och det är inte som att säga att det gör att vi tar väl så ytla stater vid vapnen. Ja, att han åtte säkert inte annat. Ta han är givet David detta. Men så ständigt det om Saul, att Saul tog David heimvissar. Efter, det var så att David hej långt över till Saul och tante honom. Han spalde hörs på fyrjonen. Ta ett han ytterlig anten kom av han som kom av David. När som kom av Saul, vid först. Och nu så var David för en after pappa så
av er og natui, og ta var han kommer i slæge, og så nu teker Saul David høymatter til sin kjolds, eller til sånn, og teker han her tjenest til seg atter, og leter han ikke færre atter på papasøen. Han så til Saul, men så hender det her at kvinnorna er færre at lovprysa som sikrer noen, og der synes Saul felte sin 1000, men David sin 20 000. Og dette her tåler Saul ikke. Han blir øvensjuk, og til rævlig ta øvensjuka for valgt i åk. Øvensjukan fikk så valgt av Saul, at han får litt av David etter løven. Det er en fire, han er ved så gaur ved en av dronjen. Og at Saul, at det fire, at Saul er gjørsten av veldig sigeren og frelst Israel. Det er ingen annar tør til kjolt, ikke Saul kjolver. Og han ble vi av en så gaur hermeaver. Da stender at Saul setter han iver herren tjøser. Ja, stender han setter han iver herrefolket, og han var vel domter av øtlen folkene, og som jeg tjener Saus. Og han ble vi av sikra. Alle stedene her som han var her vannan. Og Saul, han øvende han mer og mer. Han var ikke takksamer for den veldige kappa han er finnes. Han øvende han, tror han var bedre enn han. Og han fikk så høyt valgt av honom, at han får legge et løgn. Han rønte å drepe han. Først var det så her på åtene, at han ikke anten kom over han. Og så spalte David hørspene, og så rønte han renna spjøte i David. Men David, som da fine onkelen av her, han heis undan fløyreførende. Og så et annet som han gjør det til at minne David var her. Etter her via at han rønte stinkan til at her gjør det han bæra, noe som tar han var eur i høtten, det er et eller annet her. Men annars var David her, men så rønte han snillslig han holdt for komen. Han bjøde henne faktisk på at døtrene her, oppe sned. Først bjøde han mer av det eldre til kone, og så sier han, men vi er nå ikke arvor, og bare det herrens. Og han også sier at Filister skulle fettle han. Jeg skal røyne et kjønn så til inntil han strøy sånn ikke at han fettler. Men det ikke på han over av veien. Han bare sikret, og han ble bare bedre og bedre i egen av følgen, og Saul begynte å reise dem til etten av vinen. Så hendte det at han yngre døtter seg. Det hendte så det Amira ble slett givet. Hun ble givet og holdt over mannen. Men så er det at Amikal, den yngre døtteren, ble forelsket David. Og det kommer vel vidt til Saul, og så sier han at vi David, nå skal du gjøre sværsånne må vi yngre døtter må inn. Jeg skal ikke ha broer seg på sånn. Du skal fettla 100 lister. Og så jeg også sier at han skulle fettla, han skulle få han å fettla. Og David han drep så 200 lister her, og Saul fikk ikke, han fikk ikke lov i av. Og nå, så han og som han gjør det også, men han var her, det var at han han sendte mennene inn i huset her som David bor og Mikael, og drepa David.
Men de fikk vite det, Mikael fikk vite det, Aren, at han atlet i gjeret her, og hun hjelpte David av sted. Hun var gau igjen, og hjelpte henne undan papan, sa det. Hun hjelpte henne å flytja, og hun leier husskoten stendet da i Sønskjene. Og sier vi mennene som kom at spyrja David, han sier David er sjukur. Så får det atle Saul, så sier Saul, færre så etter om tætja han vi Sønskjene her til Moin, så skal jeg drepe meg selv. Og tar kom så dras han vid Sønskjene, og da visste jeg seg husskoten la han jo i. Og Saul, han sier med Mikael, kvitt og svitser med, og lat fudgen da må jeg slippe bostor. Og Mikael sier, at David sier med, hvis du ikke hjelper meg bostor, så dreper jeg det. Så det skjekta. Jonathan gjør det alt som han kunne for å bjerke David. Og han leier godt innenfor han til Saul færesjønnen. Da leser vi det om og i 9. kapitlet. Og da lukket jeg øynene for, men så var gale etter, og så rønte han etter. Og han skulle få snakke av Saul, sier han, og David. Da var det ble så ringt at David kunne ikke være her langt. Han kom ikke til Bors, her som han er vært for, og da sier til Bors, han var Saul og Jonathan. Og han krekkveis. Så gjør det en avtale at de skulle møtes ut av marsjene, og da skulle Jonathan skulle komme ut av marsjene her som David krekkveis, og så skulle så gjør det en avtale at Jonathan skulle skjøte noen pilar, og så skulle han råpe dronjen av bilen for etter dem, og hvis Jonathan sier ved dronjen, hikk pilen litt hes med inn til, så betyr det godt, så kunne David bare komme. Men hvis jeg sier at pilen litt handen for det, så betyr det ringt, så skal du flytte. Så vil Jonathan og Røyner litt godt for David og Saul, og snakket vi han. Men han fikk ikke på skjort. Så her gjør det ikke mer, David kunne ikke komme etter. Så får han ut og gjør det her, han skjøter på pilen, og dronker en løyt der, og så sier råper han dronken, pilen litt av det ikke handen for det. Stadskjær, kom vidt av ham, og så kom dronken vi som pilen, og Jana gav honom så alt, boan og pilen her, og sier ferdløs. Og dronken visste ikke om det her, hva det gikk ut på. Så får han løs. Og da han var ferdig, at det stender at da kom David undan her, en støyne som han like krekva seg, og da gråt og bæger. Det var jo så ometallige gauer. Det stender jo i 20. kapitlet, og 41. vers. Da dronker av affæren, røstes David sånn for støynen, og han fattet annerledes ut til gjerder, og bakte seg. Trutjar ferer, tar kyst og hver annan, og gråt og saman. David græt harst. Så han sier Jonathan med David, fær i frie, David bæger hava svårlig og navn i herrans, ta i visatt og herren skal være en vittne mellom meg og til, og mellom 8 måneder og 8 måneder, til evige tøyer, det skal standa fast. Så røstes David og fører sted. Men Jonathan får inn i bojen. Så han fører David ut av flakka. Han var en av tøy av Himelek og Nob, til presten, og så var han til Akis konjugat. Han flyttet ut til fudgen der Israels, og var til Akis konjugat en av tøy. Og i 22. kapitlet, her skal jeg lese 5. versene, det stender kapittel 22, 1. vers,
David får nu henne och flyttade till Hedle via Dullam. Da bror hans og alt hus færs hans fikk hetta fratta kom de her til hans. Og alle som var i nei, eller som var tyngre av skuld, eller som var misnøkter, tar sjaunas om han, og han var høvdinge torra. Det var noen 400 mann som førte fela vid han. Hei for David til Mispe og i Moab, og sier vi Moab bittakong. La pappa og mamma komme her og være ikke av tikkun, inntil jeg får jeg suttje hva god at det gjør med meg. Og han får fram fire med å bittakong vidt dem, og det var tjånen alle togene som David var i fjallabordsene. Vi så ikke her at det var ikke bare David som var i vanta, men han var gamle foreldre, som nu var blitt eldre, var ikke vandaleis, og de måtte flytte i utleggt undan Saul. Så leser vi her i 22. kapitlet om en rævlig hending. Og ikke en rævligste hending av alle hendingene alltid man leser i Bibelen. Saul satt her i midten sine menn og grant seg om at Høyre ikke gjør det nok for å si seg fra, og sa om hver David var, og kanskje helt ut David. Og det stender her at en som er dåig, han var edomittor. Han stod her i middeldøra. Og ta sier dåig, han smettar her. Han sier, jeg så at sonen Isak kom til Ahimelek, sonen hitt opp en opp, det var presteren. Og han spurte herren fire, han gav honom mat via ferierna og gav honom svår Goliaths filistare. Det stender at Saul sendte på etter presten Ahimelek. Og han sier vi han, gonger retta vi han, og sier han, hvor han har gjort dette med å fortjenta så innom. Og jeg som er var en stendig pura buttor, det var alt nytt for honom. Han sier, han jo svier soner til kongen, jeg har ikke mengan spurt herran for han. Og det måste du ikke legge mer til last. Til tænare tog inn visste ikke om alt dette her, sier han. Men tænare ikke snakka vi hendan herren da mann. Saul var blevet en droppsmauer, en ringas og droppsmål. Ræveligur. Og han sier jo mennene, tror jeg, som var her, at han skulle drepa prestar herrens. Han sendte på etter alle presten. Men det stender om seg her tænare kongsens. At tøyr vil du ikke. Da vil du ikke rette ut hånden av presten herrens. Så sier Saul vi, den er dåig. Takk to og drep prestene. Og jeg er rævlig med avren. Med et ampo til Satan i håndens haus. Han smattes ikke vi. Han så fram og drep. Så sender at han drep 45 menn som var i lydkjørslige løgn. Det var det som prestene var uilagt. Og det var ikke bare det. Han drep begge koner og bøten. Og leie prestabojen i øye. Dette gjør er ekvislitt. Dette her er sånn søva. Så som menneske. Vi bør oss ikke ivast om Bibelen kan være øyelig ekvislitt. Så er svart. Og vi kjenner det fra okra ekne søv. Hvordan er okra forsvidere i spårsjekt? Det er ikke sånn nye skriva, så det er ikke øyelig nek. Men uslenderne har skrivet mer nye, og det er dette samme folket som vi stammer fra. Hvordan bare vursking kan det skje? Det er helt forferdelig å lese Oslandsøver. Hvordan rager der var, og hvordan der rent og løtt og alt i øye her til å komme, for å takke til sin kjøls. Så er det svært at øyene ikke er i gamle messe, testamentlige tog i. Øyene er ikke slitt alt. Men her var det godsfolk. Det var helt forferdelig. Det drev på prester herrens. Det var som herren er ut og alt. Det er øyne
slapp undan. Abiatar heter han. Han var sonen av Ahimelek, og han flyttade og kom undan, og han kom til David, og David tok han til seg. Han sier, «Vær tja mer, øttast ikke, han liker mer etter løyen, og liker øysene tær etter løyen, tja mer erst og trykker.» Så får David atra fjakka, og vi skal lese vers 16 i 23. kapitlet. 16 og 16 og 18. Men Jonathan, son og Saul, for å sted og følge David i Hores, og styrste mot hans er god. Han sier vi han, øttast ikke Saul, fær min skal ikke nå der ved håndsøyne, til å være konger i Israel. Vi skal være der nestor. Dette var Saul, fær min øyne. Så gjør det bare skjottmaler. Vi var ikke herrens, og David var verand i Hores. Men Jonathan var høymatter. Jeg nevnte siste kvalitet, heter en veldig med Jonathan. En helt fantastisk med. Han så ikke sitt egna, men han lyder god, han elskar god, og han elskar hans rabatt. Han gjør seg under han missa kongadøme, det som han, et menneskenslig mål som ikke var born til. Og det som papen så var bardet som Ulra skrev fyrir, at han skulle få kongadøme, og for å drepa David. Og han sier, hetta var ikke så godt, til at to er konger. Jeg skal være der nestor. Han dotte etter her, av at han som var nummer 2. Han er også en menneske som vi vet, men han har ikke haft omkring kampen om etter her. Det er jo som så da borde være konger. Vi er jo også, jeg er øttes god. Kanskje han er strustvis å tenke han her. Men han vann av øtlom. Det stender om å slukke mann, og i årsøkenen er som så nekkort stender, i årsøkenen 16:31, og leser vi dette her, i 2:30, hinn 12 er bedre enn veldig kappe, større er større sinnesøgnen enn å ta en sted. Det er ikke så størst, og ikke så store sier som å sikre seg selv. Det skal en øyelig kraft og dirve, og de fleste er ikke forfyrte. De fleste er av oss søker oss ekne. Og vi skulle være nummer 8. Det ligger jo i ødlån mennesken. Men Jonathan, han vann av ødlån hæsson. Han gav seg under løsle gods, at det skulle være som god sier. Jeg bare David har gjort det samme, så er alt seg arvis ut. Og så var han så Saul ikke vært så ljøt som han er. Kjenner jeg bokse 4 som god sier. Så kunne han leva et mer normalt liv selv, og være konger inntil god, og han tok han bostor. Og så kunne Jonathan ha leva, og være nesten med fra David. Men det kom ikke genga så. Her var ikke vi Saul, og det enda vi at han døye, og Jonathan og vi, i krøynen. Kommer vi til 17. Vi tror ikke noen kapittel leser av døysene om det her, at helt fantastisk av i David, at han bjerkar løyen av Saul. Saul var kommet i hendene av honom, og nei, først i hatt det første kapittel, først i siste trusjen kapittel leser at Herren kom David til hjelp. Han har kommet så ettla 4 her, og tar vær og kommer noen sånne her, Saul ved en stor herre. Og det stender i 26. verset i kapittel 23. Her skal jeg lese det som stender her. Han var ordentlig krosster enda dagen, David. Her stender Saul gikk ørmen av fjallet, og David og menn hans var ørmen med inn. Men som Daniel nå gikk i enges og rønte slepp undan Saul, og Saul og menn hans var just skuldt kring seg av David, og menn hans var takket for.
Ta kom sendte meg til Saul og sier, vi skjøter kom, filistrar blås inn i land. Så gav Saul elta David. Her som herren vi, her fær futjenden ikke gjørst, her fær satan ikke gjørst nekka. Hvis herren ikke hjelper og en eller annen naturlig hånd, eller vanlig hånd, så gjør han det en uvanlig hånd. Her var han lærte David blive ordentlig krostan og i nei av Saul. Ganske rundt i han. Men så gruper han inn og hentet hånd. Og bjerger han efterløt. Neste kapittel om 4, her leser vi det motsatte henter. Nå kommer Saul og blir hentene av David. Det var så løs, for jeg kjøtt i det, ganske ringt å skilje alt som stenter, men David tar seg ut inn i hedle. Og her kommer Saul ønsomatler inn. Det stender at han får inn å gjøre sine egne ørender. Så akkurat hver menneskene har vært akkurat til løtene. Men det har vært synte på strå, og han var i hånden av David. Og da skjøtte vi igjen, nå togen kommet. Takk nå og drepe han. Men David, han tørde ikke. Han sier at ånden hever er straffa og lagt av salva i herrens. Herren fra takk han, og lett han dodja til hans rett tog kommer. Jeg gjør det ikke. Så skjøtte så her inne i hettelen og kurrer inn til David for en sted, inn til salva for en sted, så vi så inn i måneden, og så får det ut. Og ja, her stendet her at Saul gikk ut seg selv den dag. Jeg har lyst til å lese det her. Kapittel 24, vers 16. Ta inn og David har sagt hese år ved Saul, sier Saul, det rødt til en sånn med David? Og Saul skæret ut av gråta, og han sier ved David, du har rettviser enn jeg, du har gjort meg godt, men jeg har gjort deg ilt. Du har det av vust hvordan gaur du svimme vid at du draft meg ikke, til at Herren givet meg og i håndtøyene. Hvor man hittar futjenda sånn og let han færre i frie, Herren løn der for hendet det for det og du har gjort med dem her. Jeg vet jo langt at du skal være konger, og at kongadøm i Israel skal være fast i håndtøyene. Men lover man jo i øye om Herren at du skal ikke tøyne etterkommer møyner, og ikke stikke navn mot ut av fedrehusmøynen. Henta øye sør David Saul, og så gjerne for Saul heim. Men David og menn hans er for nian og i fjallabordsene. I det neste kapitlet kommer vi til søvnene om Nabal, bønta, og konen hans er Abigail. Nabal var en umettelig rike med år. Så stender han 3000 seier og 1000 gøyter. Så er ikke hyssende bønt. Men han er helt... han klippte seg innom, og da var det så at David og hans menn, 400 menn fyllde seg innom. Tar et li her når en ånd, og tar et ved nek som vi hyrer noen kjøs mannen, og tar et hjelp av dem, og tar et øyelig godt forhold i midtelen, og tar et øyne hjelp av dem med å krye, altså med å rådgjøveren og så hørt. Og gjørst av alt godt, og her er vi godt vinnerlig. Og så heldte David at han kan sende båt til denne mannen. Så han var at han klippte seg noen her, og veldig av varslo. Og så sier han hvordan godt forhold det er, og hvordan det hjelp mannen til hånden, og ber han om han kan få det som han har for hånd, og så drar med til mennene trøser. Men hans med var øntor, og han svære i ytla atter. Og dette har hørt i øynene av dronjen til mannen, og han sier det for Abigail, konen Nabal. Hvordan ytlene svære til David atter. Og David lovet også til å bøyne veien, til han fikk hisse i bøyene etter. Han skulle alle være dryppner, begge han og alle mennesker. Og hentet konen, hun var vis. Da hun fikk vite dette fra dronjen, og at han la et bann iver mannen henne, så gjør hun kjøttet av, og hun fikk nekka med til Gjørste Røyer, og hun fikk med David, og de møttes,
och hon förklarar allt för David hur det är. Hon visste inte av oss ner och ber han om inte agera det här. Och David, han tog väl emot henne och var glad för att hon var kommen. Som det satt då, att David har inte någon rätt till, för han är nokton till, så David har inte någon rätt till att göra sådana utgör att drepa oss. Så hända konan bjärga i David och möter geren och rävle geret han där in och ilsen. Hon får så höjmator att det ständer att han kom hem till hus för nabba med några yttlor. Nej, han var fotlor. Så säger hon inte vi han för när hon är morgon efter, men tar fortalt ju allt. Och säger nabba hörde det här, hur stämmer vantan över i. Det ständer att hjärsta stunna i honom och tog det att nå döja. Så jag ständer där att David ber om Abigail och fick han till kon. Att det här ända så var en ständer i 60 kapitlet och i 4 Samuels bok. Men nu är togen färden till åkken och kvöld. Men ganska vid skulle läsa en liten salm upp. Så David. Salman är skriva i långt om hesa togerna. Sommarautamon. Nej, nu är alltid blandat i också samman. Jag kan boja vid tog. Men vi får utan nästa sändning och jag läser omkring salm upp i samband med att David skriver salmer i samband med det som hänt igen. Men måste ha en signet här till oss och ösne lärst oss det här som vi har haft fram i kväll till att lära oss om hur rävlig antmänniska är, hur rävlig vi är av natur. Och vi kan inte av oss kan säga att det är men så är det kunde i ångat kunde bli just och så. Det är inte gott att veta vad vi kan finna på och färre ögonen för att finna på om vi inte kommer att trycka god. Då är det så gott att komma till trycka god och att trycka Jesus som sin frälsare. Så är du inte här så löjta i räddningsbåten som är Jesus med han tog er. Du har ju en gång kött under och han gånger under tog jag godlös i så störst. Så må det här en signa detta som jag har hört kvöld i Jesu namn. Amen. Herre, vi tackar dig för det så stundna. Ber dig om att vara nu kvöld och allt och allt illt på språken. Vi ber för våra landet. Ber för stötten som styr att det ska göra någon visdom att styra här. Tack för att jag kunde lägga allting i dina hand i Jesu namn. Amen. Bye.
finn mot vil